Ja, nå sitter vi hos muslimene. Men jeg tror ikke de har lest Koranen, for de serverer øl. De er sikkert like mye muslimer som jeg og deg er kristne. Altså veldig, veldig lite, da. Nettopp spist god mat. Tror Sigurd gjorde det beste valget. Jeg valgte en bra pizza for all del, men jeg tror valget til Sigurd var enda bedre. Men det får dere se helt i slutten. For her kommer det en ny samling med en sånn sammenklippt iMessage. Og hvis dere syns at kommentaren ikke henger helt sammen, så er det det at vi hadde jo et par samtaler på sånn FaceTime. Dere får se på eget ansvar. Det er bare å klikke tømst ned hvis du ikke liker det. Bare gjør det. Altså når det gjelder sånn YouTube-statistikk, så han som trykker tommelen ned, er like viktig for meg som de som trykker tommelen opp. Selv om jeg selvfølgelig liker best det siste. Men du vet, en ting jeg ikke liker, det er sånne YouTubere som sier «Don't forget to subscribe» and «Don't forget to push the like button» og sånt, ja. Jeg pleier ikke å si sånn, jeg. Nei, trykk nedover knappen så mye du vil. For det at når det gjelder å promotere videoen din på YouTube, så er det like godt. Se på eget ansvar. Nå er det pensjonatet vårt. Pensjon Rosa. En sånn, skal vi kalle det for billig og grei nok standard? Det er så litt synd at vi har ikke balkong. De andre har det. Men det er altså noen rom som ikke har. Og vi har det nederste av de uten. Ja, ja, vi skal ikke være på hotellet hele dagen. Ja, hotellet vårt ligger midt i bildet. De har ikke frokostsal, men de har avtale med en kafé hvor man kan gå og bruke korter. Jeg bare tenkte, se hvor dyrt alt har blitt i Spania. Se her, nå har de tilbud på en liter Amstel til 1 euro. Det var jo 1 euro vi syntes det var veldig dyrt for øl for noen få år siden. Da lå jo ølet mer på sånn, ja, for merkevarer så lå det vel rundt 90-95 cent. Så kom Cruz Campo med denne Futuro. De skulle ha 1 euro og 2 cent for. Den var jo så dyr at den andre ble noen 60. Nå har de da altså tilbud på øl til 1 euro. Synes det er utrolig så dyrt det har blitt i Spania. Jeg trodde egentlig at man hadde gått i de fleste gaderne i Via Jose. Men akkurat på hjørnet der, tvers over gaden for den frokostrestauranten eller kaféen, der ligger det faktisk en Mercadona. Det er jo greit å vite til neste gang vi skal være i paradis. Så her er frokostrestauranten. Nei, kaféen. Det er for fint å kalle det for restaurant. Café. Men de hadde greie nok mat, altså. Nå skal vi spise av det. Ja, først og fremst drikke kaffe, da. Ja, så nå greier nok ut den frokosten. På Maya. Pastellerier og kafeterier. Café med melk og toast med skinkeost og tomat. Og der ligger altså Mercadona. Så den er jo greia videre om nå. Det er jo halve veien ifra paradis. Under halve veien når vi går. Ja, vi har tatt turen ut mot paradis. Til Las Cañas. For å så se om vi kan løse mysteriet med den forsvunne tysker. Nå sier de at han skal komme 17:30 i dag. Men det sa de jo for 2 dager siden også, og han gjorde ikke det. Ja, her ser dere utsikten nedover til
paradis og det campingplassen der. Det står noe metallkunst her i rundkjøringen. Dette her ser jo ut som noen som holder mobiltelefonen feil vei når de filmer. Vi får se om man omtrent sånn da. En sånn helt feil. Så er det en gade nedover der som vi faktisk aldri har vært i. Til tross for alle de gangene vi har vært her. Restaurant eller hvis det også nede der står det skilt om. Ikke lagt merke til det. En sånn eiendom til salgs. Og så kommer denne her da. Widescreen-formatet. Det er i hvert fall rett vei de holder telefonen der hvis det er det det skal være. Jeg har litt sans for Norge metallkunst. Da vil jeg gjerne framheve Josefsen, kanskje med arbeider sånn som fuglen i på Klepp. Den fuglen som står i rundkjøringen der, den har jeg enorm sansen for. Men dette her synes jeg er latterlig. Det hadde faktisk vært bedre uten denne her metallkunsten i rundkjøringen. Men så var det dette med den forsvunne tysker da. Men altså som sagt, enda ikke sett den. Så vi får se om vi går tilbake igjen i kveld og så ser om han har kommet. For vi tenkte vi skulle ikke sitte her i all evighet. I hvert fall, fryseboksen er låst. Det er han. Så vi får se. Vi får se. Etter stormen, så skal jeg ikke si, synes jeg er helt imponert over det nye taget har satt opp. Så her er det jo bare noen sånne strimler. Kan jeg jo lese navnet tvers i øynene. Så den helt store solbeskyttelsen gir det ikke. Det er spennende å se. Som sagt, det er låst på fryseboksen nå. Tenke litt på om vi skal bryte opp fryseboksen. Få ta og drikke litt øl mens vi tenker oss om. Eller kanskje vi skal gå oss og se litt senere i kveld. Og så eventuelt bryte opp fryseboksen. Ja, du vet at jeg har jo lastet noen av disse her iMessagene opp til YouTube. Og så var det en kommentar der på Twitter, på kontoen sette Spania-turist. Hvorfor jeg ikke viste frem de derne fantastiske fargebygningene de har i Via Llosa? Så bare for å ha gjort det enda en gang. Men altså, ærlig talt, jeg synes det går an å søke til gamle videoer. Jeg har lagt videoer her i 13-14 år nå fra denne byen. Veldig gode videoer. Så søk litt på YouTube, altså. Trenger vi ikke bare å se nye videoer? Ja. Du forstår hva jeg mener. Nei. Men altså, det å lage videoer både for iMessage og YouTube samtidig er jo en utfordring, da. For jeg snakker jo mest til min venn som ikke er med meg. Og han har sett dette så mange ganger at jeg tror han synes det er kjedelig. Men for disse giddeløse menneskene, så tror jeg at de er så veldig viktige når de klikker liker ikke og sånt, så en liten video til. Jeg lurer på hvordan de gjør når de maler de husene der. Det må jo være et lite helvete å male de. Skal jeg zoome litt innpå, se. Så, hvordan maler du det huset der? Ja, de har sikkert tilskudd til det, for dette heter jo Gledens by. Det er jo akkurat det Via Llosa betyr. Ja, Gabriel han spurte meg på Facebook om jeg kunne sjekke opp litt mer vedrørende bussen hans. Så vi gikk jo opp der en tur da, men
porten var låst. Så jeg får ikke noen mer bilder enn det vi fikk i går. Og i morgen tidlig da drar vi herifra. Ifra Fergenes og Gledens by. Nå skal vi ned på stranden og spise middag. Sorry Gabriel, vi fant ikke ut noe. Ja, du har jo vært her nesten like mange ganger som meg, men jeg fant en utsikt her som var litt fin. Jeg tror ikke vi har vært akkurat på dette utsiktspunktet før. Så jeg sender denne her også som en iMessage. Ja, en kult sted. En av de kjekke tingene med vi har jo også er jo det at de har skrevet tingene på forståelig engelsk. Også på blindeskrift. Men, nei, jeg vet ikke, her risikerer du å få fuklet dritt på fingrene. Men det var jo en kul utsikt tross alt da. Lå på hva vi skal ha i dag. I går hadde vi en pizza som var relativt brukende. Vi får se. I hvert fall ikke langt ned til stranden herifra. Jeg håper du har det bra etter alt stresset. I morgen er jo en veldig bra dag, vil jeg si. Ja, dette er jo da resten etter den elven som renner gjennom. Vi har jo også, du har jo også vært med oss og sett på den flere ganger. Sånn, bygningene der kjenner du sikkert igjen, men vi har jo pleid å gå over den bruen der nede. Så jeg tenkte det var litt greit å bare vise hvordan det så ut herifra. Kanskje det er noen andre på YouTube også som synes at det var kult. For jeg tror jeg kommer til å laste dette her opp som en YouTube-video også i tillegg. En liten annen familie midt ute i elven. Jeg lurte på om jeg kunne få filme her dere. Jeg trenger ikke være redde. Du skal bare filme dere. Ikke farlig det. Nei. Jeg tror Anne-mor forstod det. Nei, hun gikk i skjul. Rett og slett gikk i skjul. Du tror de godt kamuflerte ditt, altså. Ja, ja, ja. Akkurat om jeg fikk lyst på annen steik. Og hva sett de der, jeg vet ikke. Men langs strandlinjen her, er det i hvert fall mange som serverer mat. Hele siesten gjennom. Så vi skal nok finne noe annet. Men ikke annet. Ja, vi fant oss en plass å spise til slutt. En sånn... Ja, jeg tror det er muslimer, men... Jeg tror ikke de har lest Koranen, så de er sikkert... Ok nok de. De er sikkert like mye muslimske som er kristne. Og her har de i hvert fall fri wifi. Så... Ja. Sier du med på muslirestaurant? Ja, jeg sier med på muslirestaurant, men jeg sier at de har sannsynligvis ikke lest Koranen. Men da står, ja, de har, jeg har ikke sant med å ha fått øl. Sånn at det er ikke Koran, tror jeg, i alle fall, og det er jo bra. Nei, som jeg sa, så jeg, tror jeg at de er like mye muslimske som er kristne. Gratis wifi har de i alle fall. Så når jeg har fått tatt et bilde av maten, så tror jeg skal rett og slett skal ta oss og klippe sammen en del av disse meldingene og laste de opp til YouTube.
Vi har i alle fall funnet ut at vi ikke finner noen løsning på mysteriet med bussen. Så vi, jeg vet ikke om vi skal stole på det når de sier at alt er bra med tyskeren. Eller om vi skal komme tilbake til det om en stund. Vi får se. Jeg ser ikke helt for meg at vi går bort der i kveld. Så kanskje det blir en fortsettelsesserie om noen måneder. Se her. Se her. Ja, nå vil de servere oss, så nå må jeg bare rett og slett... Så kommer sånne tallerkener og sånn på bord og sånn. Ja. Det er like for maten. Jeg tar et bilde av maten først, jeg. Og så lager jeg en YouTube-video også ut av det. Fordelen med å lage YouTube-videoer ut av sånne iMessage-meldinger, det er at det er ikke så nøye med kameraføringen og sånt, for det er jo bare meldinger. Så det er jo bare... Folk er jo heldige som får se det, for det er ikke lagt for de. Nå må vi se hva som er her da. Det er ikke en annen brød akkurat, men det så ganske godt ut. Så nå får dere vente på at maten kommer på bordet. Ja. Dere sier, jeg har jo begynt å snakke til allmuen. I en iMessage. Ja, ja. Sånn er det. Hvis du tar dem opp i full HD, så lar de det seg definitivt kombinere. De to tingene. Ja, vet du, jeg tror Sigurd gjorde det beste her nå. Denne pizzaen er sikkert veldig ok. Hot sauce. Og her er det hot sauce til den, men se på... Soft sauce. Soft sauce og hot sauce, men se på den retten da. Ja, så ser jo nydelig ut. Kebab på en plate. Kebab på tallerken, ja. Ja. Vi spiste jo en del av det før det ble vanlig med Doron. Nei, det så jo bare nydelig ut. Se her, der er blitt litt overskyet. Og det blåser litt. And we love it. Ja. Og jeg tror jeg blir fornøyd med min pizza, jeg håper det da. Ja, da var maten konsumert til alles store fornøyelse. Så nå tenkte vi at vi skulle rett og slett ta en tur for oss å sjekke fryseboksen. Ja, for dette... Greit nok at vi ikke klarer å løse mysteriet med bussen, men mysteriet med den forsvunne tysker har vi jo lyst til å løse. Begynner å bli litt halvkaldt. Eller er det halvkaldt? Nei, det er deilig. Og så har vi... Ja, solnedgangen i kveld fra Via Hoyosa, den blir jo uten solen. Nå skal vi opp og så... prøve å løse mysteriet med tyskeren, tenkte vi. Ja, nå føler vi at vi har kommet langt i mysteriet med den forsvunnede tysker. Vi har kommet langt. Dere ser lysene. Nær Alicante der i bakgrunnen. Men før vi kommer til kjøleboksen til tyskeren, så skal vi opp trappen her og... Mange tusen skritt til venstre. Kommer på en skritteller nær deg. Alle våre mistanker har falt i grus. Er det noe sånt? Finn Kalvik sang noe sånn en gang i tiden. Og her sitter vi da. Og... vi har ikke sjekket fryseboksen. For vi faktisk prater med tyskeren. Overbevisende levende. Ja, han er overbevisende levende. Så får vi legge det bare ha en god kveld alle sammen da.
Da ble det en rett og slett en ganske lykkelig avslutning på det hele. Slapp å bryte opp fryseren. For han er jo i live her. Jeg har ikke så mye mer å si om det. I morgen blir en kjekk dag. Jeg skal prøve å sende meldinger. Så får jeg håpe at Norwegian har godt wifi på flyet. Og så får vi håpe at vi kommer frem før dere. Men ellers har jo Gambrinus ganske godt øl. Ja, det er langt å kjøre. Og her sitter vi ganske driters, kan my dad. Ja, jeg tror han tar opp lyden på motsatt side også. Nei, skål og ha en riktig, riktig god kveld. Dígalo, dígalo, dígalo. Aquí la caña se viene.